Hei, jeg heter Roar. Dette Diva, isksatterfrøken. Hun har jo da nettopp latt valpekassa trygge hjemme med moderen og kommet inn i ny flokk. Da er det jo kjempeviktig at vi som eiere lærer dem da å bli raskt husrene. Først så må de så klart få lov til å bli husvarme, få lov til å løpe rundt i huset og bli kjent. Og så er det på en måte det å klare å følge med dem. Da går det an, og fort du ser begynner å bli litt urolig, begynner å tråke litt rundt. Kanskje begynner å pipe eller bjeffe litt. Så er det å fortes å ta taket og få med seg ut. Jeg synes det er en fordel da, i det de går ut for å sette seg ned for å tisse, at de kan rose dem. Og litt forsiktig bare med at de skjønner at ja, det er bra. Vi skal pisse ute på gårdsplassen, ute på plen, ikke inne på stuegulvet. Tips, råd på slutten for å få en husren valp så raskt som mulig. Det er følg med på den hele tiden. Prøv å ha fokus på valpen, hva han gjør. Begynner den å bli urolig, ta den ut og luften hver gang. Den har både spist, lekt og sovet. Lykke til!